Er dere som meldte på Grand Prix? Ja! Hvem er dere da? Jeg er Astrid som er 9 år. Åh, jeg snakker den! Og du heter? Selin, og jeg er 10 år. Men har dere noen navn på gruppa da? Ja. I see the blue Snoopies! Og sangen heter? Ønske drøm. Music on!